Kan vi se, trådløs mus og tastatur. Det funker ikke. Trådløs tastatur. Ser du? Det funker ikke. Det her funker ikke. Mikael, du har to kviser i panna. Ja, han svart. Det er svart. Oh no! Oh no! Oh no! Fint dette? Det er nydelig. Det siste shit. Det funker jo, men det var ikke tastatur nå. Vi bruker til å kalle det improvisering. Det er skjermtastatur til konstruktiv. Vi er et tastatur med en skjerm på. Vi står skruer nå, Mikael. En skrue mindre funker. Ja, Ja, vi skal kaste lav. 2 skruer mindre funker det. skjønner ikke hvorfor du gidder å prøve å sette det sammen når man skal Ja, gjøre vi det. har gjort det samme. Ja, det skal kaste. Hei, vi reparerer data. Datareparasjoner. Hva tror du om alt, Kristian? Nei, alt går til helvete. Som vi gjorde sist. Nei. Den er litt treg pappa her, så det var ikke Jeg har kanskje ikke noe med det, det har kanskje vært skrekk lenge. Ja, det er mye brus der. Oi.